Han klager ikke over at det er lutt mellom etasjene Jon Egge. For 3 år siden flyttet de musikalske leieboerne Julia og Almas inn i kjellerleiligheten. Og det var det hunden som bestemte. Første gangen at Almas og Julia kom og skulle se på leiligheten, så hadde vi hunden en liten galdenbrett i hver. Almas og Kajsa, som hun heter, fikk god kontakt med en gang, så vi skjønte at dette var kjekke folk da. Så vi hadde fast hundepassere i 3 år. Så kontakten kom med en gang, og du kan jo selv høre hvor fin musikk vi har i bakgrunnen. Så her er det aldri noen naboklager, rett og slett, ovenfra og ned? Nei, aldri. Vi synes det er veldig fint med litt operamusikk om kvelden, og Alma spiller bra, så det, ja, det er veldig meldige som har så kjekke leiebøler. Julia, opprinnelig fra Karelen, og Almas fra Kasakhstan, jobber begge som musikklærere og musikere. De har begge solid utdannelse innen musikk, så hvordan er det da å dele bolig, jobb og ikke minst iblant scene? Fungerer greit, ja. Vi har jo litt andre interesser også. Jeg spiller fotball med kollegaene hver torsdag og har litt andre ting interessert i politikk. Og, mens Julia har litt andre interesser. Og, men vi har også en hobby, felles hobby. Vi liker å se på skiskyting. Reiser noen ganger på å se på World Cup eller på verdensmesterskap. Ja. Men når dere øver sammen, hvem er det som blir mest irritert på hvem? Jeg. Som vanlig kvinner vet du mer emosjoner. Kvinner har mer emosjoner, så presser på han litt, men han også presser på meg av og til, så det er helt sånn prosess, vet du, musikkprosess. Når dere to er sammen da, og skal spille, hva er favorittmusikken å gjøre? Ja, vi liker jo å spille alt som er vakkert, å spille og høre på. Min favoritt er italiensk musikk. Det foretrekker jeg best å synge på italiensk, fordi det er masse vokaler der, så det finnes det peneste språk å synge. Se og ikke minst hør mer fra det musikalske paret på hnut.no. Ja, som nevnt tidligere i sendingen, så er det ombyggingsarbeider.